Jeg representerer da fagavdeling hørsel, og det er da representert med dette bildet, et øre. Det å ha et hørselstap er du kan ikke se det på folk at de hører dårlig. Så derfor synes jeg at det bildet her det er ganske talende i forhold til det å ha en et hørselstap. Det er en usynlig vanske. Men det som er felles for de som har et hørselstap, det er nettopp dette at det betyr at man får vansker med å tilegne seg informasjon og det å kommunisere med andre. Det er på en måte punchline i det å ha et hørselstap. Jeg skal ta dere med litt og vise dere litt hvordan lyden går for å forklare årsaken til hørselstap. Når jeg nå står og prater, så går det lydbølger i lufta. Det treffer deres perfekte ører, som er formet som en trakt. Lydbølgene de går inn til øret, blir ført videre inn i øregangen, treffer tromhinna, som sender de her lydbølgene videre inn i de tre aller minste beina i kroppen, som er hammer, ambolt og sigbøyle. Lyden går gjennom de beina inn til et ovalt vindu, så sender lyden videre inn til koklea. Dere ser det er formet som et sneglehus. Det kalles også koklea. Og inni det sneglehuset står det masse tusen hårceller som registrerer de her lydene som kommer inn i det indre øret. Og så blir det sendt opp gjennom hørselsnerven og opp til hjernen. Og denne prosessen den går utrolig fort. Fra jeg står nå og prater til dere har oppfattet det oppi hodet deres. Når det er noen som hører dårlig, så er det en bremse på denne veien som lyden går. Enten kanskje at noen er født uten et øre, eller har veldig trange øreganger, eller kanskje at trommehinna er ikke så fleksibel som hun skal være. Hun står helt i ro, eller at hun er punktert. Eller at beina som skal sende lyden innover, de er forkalka. Eller at de hårcellene som står inne i koklea, at de er kanskje knekt, eller at de er helt borte. Eller at hørselsnerven, det kan være noe galt med den, eller det kan være en mer sentral skade i hjernen. Så det er mange årsaker til at folk hører dårlig. Så det hadde jeg litt lyst til å bare gi dere en liten intro på. Men det som jeg har lyst nå å dykke nærmere inn på, det er de her store hørselstapene. Og de som har en lokalisasjon inni det indre øret, der de hårcellene der, enten er de knekt eller så er de borte, inni koklea. Det kommer jeg i fortsettelsen til å si noe om. Men aller først så har jeg lyst til å si noe om hvordan henvendelser som vi i fagavdeling hørsel kan få spørsmål om, enten fra PP-tjenesten, eller fra voksenopplæringen, eller fra oppvekstansvarlig i kommunen. Og da er det stort sett så gjelder de fleste søknadene som vi får inn, det er søknader som går på opplæring etter kokleaimplantasjon. Det er der vi får søknader fra kommunene. Og da går det på tale- og lytteveiledning, at man ønsker bistand til det. Men vi får også noen bittesmå henvendelser fra kommunene i forhold til opplæring til nyankomne innvandrere som er døv eller har store hørselstap, og som kommer inn under introduksjonsordninga. Og da er det gjerne snakk om at kanskje vedkommende har hjemmelagde tegn. Det er snakk om kanskje tegn som støtte, eller tegnspråk i denne opplæringen som skal skje innenfor introduksjonsordningen. Så sånne spørsmål har vi fått
pittelitt av. Og så det egentlig en refleksjon fra min egen side, at hva med voksne med store hørselstap som har høreapparater? Hvorfor får vi aldri noe spørsmål i forhold til de? For der tror jeg at det en gruppe som kun har nok prøvd retten sin i forhold til voksenopplæring. Det overbevist om. Der en ser at kommunikasjon blir vanskelig. Så det på en måte en liten sånn brandfakkel ut her. Men i fortsettelsen nå så kommer jeg til å fokusere på der vi har fått de fleste søknadene, nemlig i forhold til opplæring i forhold til cochlea-implantat. Så jeg går rett på en case. Men først så må jeg bare gi dere en liten intro. Hva et cochlea-implantat? Det ikke sikkert at det så mange som vet hva det er. Et cochlea-implantat for å si det veldig enkelt, det et avansert høreapparat. Og det høreapparatet det har en ytre del, og så har det en inoperert del. Og det ment å gi hørsel til de som døv eller som har store hørselstap. Og da kan du bli vurdert for å få et sånt avansert høreapparat. Nå sier jeg det veldig enkelt, dere. Kunne ha sagt det mye mer komplisert. Men vi gjør det sånn. Sånn at nå i fortsettelsen så blir jeg å konsentrere meg om de som har fått et sånt type apparat, og som skal da gjennom en opptrening, en opplæring i forhold til å kunne nyttiggjøre seg av den lyden som de nå har tilgang på. Og da har jeg lyst til å lose dere gjennom et case. La oss kalle henne for Hilde. Og Hilde hun 51 år, hun sykepleier. Hun har gjennom årene hatt tidlig barndom så fikk hun påvist et hørselstap. Hørselstapet har bare blitt større og større, det har progredert, og hun nå å regne som døv. Hun har fått blitt gjort en vurdering på om hun kunne trenge cochlea-implantat, og det har hun fått. Hun blitt operert på venstre side, og i epikrisen fra sykehuset så står det at og Hilde hun har nå behov for opplæring i tale- og lyttetrening. Kommunen har fattet enkeltvedtak i forhold til voksenopplæring 4A1. De har også fattet et enkeltvedtak i forhold til paragraf 4A2, som gir henne rett til spesialundervisning. De har fulgt boka. Og hun har da også fått i det enkeltvedtaket så står det at hun har innvilget 25 timer med spesialundervisning i tale- og lyttetrening. Parallelt med det her så har da PPT de har sendt en søknad til oss der de ber om bistand til den pedagogen i voksenopplæringen som skal gi denne tale- og lyttetreningen. Samtidig det også søkt tilpasningskurs i samarbeid med NAV og HLF Briskeby Kompetanssenter AS. De yter også kurs i forhold til nye voksne med CI, sånn at dere kan være klar over det også. Hvordan kan da en IOP ser ut for Hilde da. Hun har fått enkeltvedtak om voksenopplæring og har fått enkeltvedtak om spesialundervisning. Hvordan skal da den IOP-en se ut for Hilde? Da har jeg lyst til å gi dere et eksempel på det. Hvordan en IOP kan se ut. For det første så må man jo knytte til et fag. Og da kan det være grunnleggende ferdigheter i kommunikasjon. 25 timer har hun fått. Kanskje det kunne stå 2 timer i uka. Hun skulle få det 2 timer i uka.
Organiseringen vil være ene time gitt av en pedagog. Og så er det også viktig det å kunne si noe om kompetansen til den som skal ha denne tale- og lyttetreningen. Den kompetansen bør være innenfor nettopp tale- og lyttetrening. Målet for Hilde og denne IOP-en, det er jo å få best mulig utnyttelse i ta den nye teknologien som hun har fått innoperert. Det vil være hovedmålet. Vil det også være viktig at hun får økt sine ferdigheter i alle språklydene som teller under det norske språket. Og det er mange språklyder, dere. Og de kan man skissere opp på denne måten. Og så er det, hvordan skal innholdet da være i denne opplæringen? Jo, innholdet, det kan da være basert på disse fire punktene. Å kunne oppfatte språklyder i varierte ordomgivelser. Gi den voksne ferdighet til oppdagelse og diskriminasjon av språklydene. Øke ferdighetene i språklyder som ligger nært opp til vanlig kommunikasjon. Og gi den voksne ferdigheter i språklyder som ligger nært opp til daglig kommunikasjon og i sammenhengende tale. For det vil hun ha behov for. Dette er eksempel på innholdet i en sånn IOP. Skal komme tilbake til hvor man kan finne mer tak i opplæringsmanualer, sånn at det kan være lettere å komme i gang med denne voksenopplæringen. Jeg skal gi dere noen nettressurser på det. Men så er det jo, hva må på plass i kommunen, eller i voksenopplæringen, før man starter opp med en tale- og lytteveiledning? Jo, man må sikre seg at man peker ut en pedagog, og sikre at pedagogen har kompetanse i tale- og lyttetrening etter CEI. Finn et egnet rom til tale- og lyttetreninga, og det bør gjerne være et rolig og avskjermet rom, som gjerne er lys- og akustikkregulert. Og en sånn akustikkregulering, det kan man søke om tjenester hos NAV Hjelpemiddelsentral til å få gjort en vurdering av det rommet på søknad til NAV Hjelpemiddelsentral. Jeg vil også anbefale at en tar en samtale med brukeren det gjelder. Også for å utrede grunnlag for valg av nivå i tale- og lyttetreninga. Men en vil også ha god støtte av epikriser som er skriftliggjort fra sykehuset som har operert den voksne. Der vil det også kunne stå noe om hvilken nivå en kan tenke seg å legge seg på i tale- og lytteveiledninga. Så blir det jo også kjempeviktig å utarbeide en IOP. Det har i de sakene som jeg har vært inne i, så har jeg ikke sett noen IOP-er. Så det er kjempeviktig å ha det på plass. Særlig i og med at en har vedtak etter 4A2. Og så blir jo da kommunens oppgave å gjennomføre tale- og lyttetreninger med brukeren, og så finnes det et sånt registreringsskjema som man kan notere på for å se i forhold til progresjon, og man må justere opplegget. Og så er det jo det som går på årsrapport, og det vet jeg og Kristina kommer mer inn på senere. Og det som også vi ser er en stor suksessfaktor i forhold til opptrening og opplæring etter CEI-operasjon, det er at brukeren selv også trener hjemme. Ikke bare trener på voksenopplæringen, men også
trene hjemme. Det en stor suksessfaktor for å kunne nyttiggjøre seg av det cochlea-implantatet som en har fått inoperert. Så det vil også... det har jeg lyst til å si til dere at det også er en viktig faktor i denne opplæringen. Til slutt så har jeg lyst til å gi dere noen nyttige nettadresser i forhold til tale- og lyttetrening. Og for pedagogen så finnes det nyttige nettressurser. Jeg har tatt ut to feite permer, og det heter Auditrain. Og det er et opplæringsmanual som en kan bruke i tale- og lyttetrening til den C-opererte. Veldig greit opplegg å kunne bruke. Men dere ser de lenkene som går til de ressursene. De står der under pedagogen. Så er det også sånn at, som jeg sa i sted, en suksessfaktor er også at den C-opererte trener selv hjemme. Der finnes det også treningsopplegg som en kan bruke hjemme. Jeg tok med meg to litt mer tynne permer i forhold til det. Og så ser dere også at det andre sider dere også kan søke opp der det er nyttige tips og råd i forhold til trening etter C-operasjon. Cochlea-implantat blir ofte forkortet CI.